Jeg har aldri trodd på utopia. Den ideelle verden har aldri eksistert og vil aldri kunne eksistere. Å tro på en ideell verden er en ytterst farlig tanke. Slike tanker er kommet til uttrykk i ulike ideologier med verslig og eller religiøs bakgrunn. Ytterst farlig fordi den som er besmittet av renhets- og likhetstanken kan være villig til å bruke alle hjelpemidler for å nå sine mål. Slik historien viser mange eksempler på. Så la være å tro at vi kan leve i en ideell verden, men mist ikke troen på at vi kan gjøre verden litt bedre. Livet består av en mengde kompromisser, med blant annet avveining mellom frihet og likhet. Det trengs en viss likhet for å oppnå frihet for de mange, men påtvungen full likhet betyr redusert individuell frihet. Mitt ståsted er: venstresiden ønsker for mye likhet og for lite frihet, og høyresiden ønsker for mye frihet og for lite likhet. Ekstremene på begge sider er totalitære bevegelser. Og så har vi religion.